var lunch etter en husmøynighet. En husmøynighet. Som tekur seriøsiteten og viringene for ødlom Guds åre som baptistene ræva, men som ikke er baptist. Som skilur falslærerne som brødren fra. Her er falslære. Åsas, Eifaf er en falslære. Og som tekur, som hever lærerne om andans døp og andans gaver, vi, men skilur prosperity fra. Allan holdslian, bless me, keep me happy, klappy, kristendom fra kristendommer. Som møtes og i omkring heimehuset, som ikke hever nekka avvist hus, tillukka mykje. Ta lunch mer etter. Jeg fer i aldrin atter til heimehuset genga. Jeg var angant etter under kyrkjena. Ikke nøya. Det er ånden som fer gjørs med til baptist, og det er ånden som fer med til å bli en utforhallig en pins, så som pinsene er i det. Ikke nøya. Og i Amerika færa tusendavis av folk ut ur pinsakyrkjene der, og de er fed opp hvis de er tutsjent pjatten til dem. Og pengar. Det som bare snakker om pengar, de har et hjärsta fullt av langsle og tråden etter mammon til det øyneste de har. Du finner det av netten, du kan finne det her der, snakker vi til, og de sier at nei, de har vært pins, eller karismatikere, det er ikke nok av sånn her. Og hva er det så? Det er holdt ut til babsaner. Fra øyne ringen iver et annet lykka ringt. Iver et annet lykka ringt. Støynrunde, støyndett. Kunnløgje. Det er ikke bare kunnløgje. Til røysene loiv, andans loiv, da kjenner jeg til. Jeg vil være i en steg her som beger er. Og et annet, det skulle jeg nevnt først, til at ut i husmøynheten jeg er jo i, her skal det være King James og ikke annet. Altså i vrørene, vi skulle si at her som jeg er ikke, jeg vilja, jeg vil kunne ginge og møte omstand. Møttes du omkring folken? Så det er Guds røyne år, King James, her som Jesus Kristus ikke evner kan oppruna fra forstøyer døven. Victor. Og her som Jesus ikke var skaptur, Dal og Victor, Jenniger Apostlene 8.22. Her som Jesus er god, kommende kjøttet, til kjennergivende kjøttene, 4 Timotheus 3.16. Her som drar ikke fordøming for de som er i Kristi Jesus, som ikke ganger etter kjøttene, men etter andan. Og så videre. Og her var det grundet, og bytja av Guds år, og alt skal læres rett, men ikke bare lærdommer, og fer ut i tralldom, lovartralldom, nei. God mener alt som han sier, takk av et vi, men vi drar østene, andans mennesker. Ja. Det vil si til løftet at det kommer vi inn i tungtale, hvis han krever en tøying, allmänt, til løftet kommer vi inn i profetier, til løftet døyla en nasjon eller en dreim, men man vet hver det er, til dere som andre vil si, men det er ikke
av samma myndlöka støy som Guds ord sjålt, men anden kan tala. Anden kan tala. Jo, han talar. Har vi fortalt det? Jeg halte ikke av. Jeg var i bra skala, sørste viko. Byrja i kvöld mitt viko. Ut ur bilen, fyllte vognen, og forgengande øynve. Jeg høyre klart, antans rød, tverrferie sier, ferhinde. Og jeg visste kvoi, jeg hørte det. Altså, lyga klart som onker er sakta, audible, som man sier, audibly, høyrbarst. Og jeg gjør det kjøtt, jeg vent til henne. Til jeg visste det. Jeg visste kvoi, så langt som vi skal snakka vi. Jeg er ferdig så. Det er rævlig skjoldan snakka vi akkurat. Rævlig skjoldan. Det hender øyne for måneden at det snakka vi akkurat. Jeg har alltid folk reist med sin til sånn der. Jeg kom så genka det her 3 hus jeg kom til. Stendra med utanfor spolar. Og han ser meg hva er Bibelen her. Han bannast i hva det er. Jeg vil ikke si det. Hva F er dette for nekka? Jeg sier, dette er Guds ord, Bibelen. Hva F skal ta til? Ja, jeg sier, du skal ta, finnes det rødt og Bibelen fram her? Jeg har tøyt King James til først, nå forstår han fram her. Øyntlig hvert hus i førjen. Ta var en kyrkjegengan i høytninger. Og hon domte vel ha lust etter Bisby og Meinar Bjartaløy. Ja, så forstand jeg hva. Jeg tog så på en fram i folk. Så forstand jeg hva du er en høytninger. Du er ikke skyldig der. Du er ikke frelstur. Ikke frelstur. Han sier seg være tryggvande. Det sa jeg lenge av at han ikke var. Og han kallet fænan til han sa Bibelna. Han heta i Bibelna. Ja, han nevnte fænan. Til han sa Guds ord. Det er ikke frelst folk gjørst. Nå, så vi ble tåsant her. Jeg sier, Jesus som kjøtt atter, du nå er det klaren, Galle. Himmel, helvete er til, ja. Er du ikke frelst, du svært i helvete. Konan hans var tryggvandig. Hun sier at hun ber for seg kvarskvald. Han slapp ikke undan. Signa igjen og alt mulig. Å, det kan være. Men at det her, ja, forhindringen, 3 hus, kommer lengt prat ved en mann, halvan tøyma. Ja. Nei, jeg vil ha en hus, ikke at jeg vil ha, men altså, jeg lever som jeg lever, altså, vi er 8. Men jeg gjerne vil ha møtt vi gjør en sikvante. Nummer 8, føreska King James. Nummer 2, ratta læro. 100%. Jeg lurte etter en baptist i Gjørskvalde, altså ut av netten, som jeg har lurte etter i 28 år, og for ærefer hørte han sige at Jesus er fægeren. Å, du gavast det altså. Han tog seg om the mysteries of God. Han tog seg om det djup og lønderdommene, og så forstender han ikke ABC. Han forstender ikke det at God er en god, men trudje personer, og tar trudje personer er jo hver sin leie god, og tar til samans er jo god, men ingen av dem er hin personeren. Jesus er ikke fægeren, fægeren er ikke alle anden, så er det. Jeg måtte skrive et lanser. Jeg sier at det var falsklære. Falsklære er falsklære. Ja. Men jeg får ikke inn i det. Jeg kan ikke ångestande her som det er nok det tungetall og leigavner. Jeg kan ikke. Men jeg får helt ikke nægastande her som det er pengar, tudgen, og Kenneth Hagin og Kenneth Copeland og alt annet. Her stod ikke min fot.
Tar helvetes falslærare. Kenneth Hagin en helvetes falslærare. Det kan han Tar læra til at Jesus døy i andalega, at han ble punstlaver nir i helvete, da ble han ikke. Han løy for okkar frelso av krossen, så fører han nir til helvetes, ja, og trodde det trodde nætter. Hva sutt jeg vet han gjør det her? Han vittner for andre som var i fangslig her, og tog visser til høylavo. Det at Arjen Jesus var det så sånn at inn i hjørnet var helvete og paradis. Paradis var et gømslekammer til de gammeltestamentlige høylavo. Han tok det vi, de boi av etter opprørsene. Han tok det vi til himmels. Ja. Ja. Halleluja. Halleluja. Det gav det, ja. Nei, her lunch det sånn mønne, ja. Jeg gikk, altså, fanns du så i ferie her? Det skal være til natt av Bibelen. Jeg gikk ikke sted. Her som det bruker en alexandriska Bibel som sier at Jesus skaptur og han en oppruna. At han skaptur og at han hever en oppruna fra forstøyer døven. Her gikk jeg ikke. Og som sier Jesaja 12:14 at morgenstjøtnen fell. Leser du så stand i Bibelen, så Jesus morgenstjøtnen. Fyrir Petersbrev, og fyrir i oppenberingen. Tror jeg fyrir Jesus morgenstjøtnen. Anker nu for at folk har tro til at det Jesus som fall i Gamla testamentet. Tror jeg det ikke at han er morgenstjøtnen. Nei, til Lucifer. Det stendt nå sjåvande i første King James. Det var Lucifer. Hver du fattelen fra henne? Og Lucifer. Sonur morgensins. Ja. Det er rødt i Bibelene. Ratta lærer. Men det skal være fruhøyd, men skill med ratt. Fruhøyd ikke fruhøyd til godløse og levløse. Fruhøyd til fralse Guds badna. Her som Guds ande, her som ande Guds er her fralse. Ja. Så at sjåvande skal det være sånn at øyn hever året, øyn hever en døyler et år, men så skal det være frukt, og så skal det være tilbyan, og så skal det være Guds ande skal kunne arbeide til grøying. Og alt det her, alt skal kunne virka, som det stender i 4:12, med 14 nøysene. Ta det kommer sammen, ta hever øyne lærer, øyne profeti, øyne tunko, øyne tøying, alt det her. Disse tingene altså til det. Og for det blir parster av noen møgnet som nok disse tingene, det er for mer at sartholde i andan. Det er vi oppleves det tingene. Oppleves tingene. Og i det private, jeg har ångast den gint 26 år. For en mann så jeg kom med over her etter noen bøypil, og han benket på, og jeg har i bioæren. Og da jeg sutt han, hittet på han, han var bare kommet inn, fikk tvei kunnskaper år. Og nå får jeg hatta og hatta. Han har litt høyre øyre, og han får en drekka. Jeg spurte han, han ble reier, da passet jeg. Kan du be for der? Ja, le han dra. Det er det første som hendte. Jeg ser han under 4 år. Jeg ser han, men ikke snakker vi han. Jeg har bare sagt hei, men du vet. Jeg hadde lov i andan. Så får man ut av genka, for hinve. Jeg kjenner andansrødt. Jeg vet når han snakker med meg. Det er det som øyne for tryggvandet kan heva. Jeg har jo snakket et eller annet. Vet du hva? Jeg gikk jo under møgnet her som de hadde sagt til tur om et eller annet. Og hvis du er tungetale, så du har et eller annet. Vet du hva? Her stod ikke min fot. Her kunne du bare øye tikkere.
Men jeg ganger noe mange som snakker tutsi. Jeg blir ångan parst av luftens år. Aldrin. Jeg blir ikke parst av kjeldene. Jeg blir ikke parst av noen mange som økumenisk. Eller som her som pastoren i bibelfellet i katolikken. Her blir ikke parst av. Det jeg avskåren fra. Ferdig. Ikke at jeg råkner det som mine brøver, men jeg ganger ikke her. Her planter jeg meg ikke. Det er til liggende falsklære. Det stand ikke modell til. Det stand ikke modell til. For det første skal det være at den antiokiske, bysantiske Bibelen, Fynpos og King James, nå tilføres, det skal være hånd. Det skal være rett lære. Falsklære skal kunne avtales. Av øynene kvarjon. Jeg har lyst til at en gavun baptistalærer i Aravus, han sier at Jesus feiren. Jeg må rettløye han. Jeg gjør det ikke først for å lette affære da, men nå sier han det atter. Jeg helt at han måtte lukke som haft vært mismalter, men han sier det nå atter. Jesus feiren, sier han. Det finner vi ikke. Rødt lære, men andans gaver, andans nærvære. Og frihøyd. Folk må føle seg velkommen, føle seg elsket i. Halleluja. Hver måned skal man hava? Hver måned den rette? Jeg til han som hever alt det rette. Det viser seg at disse månedene hever okkurs rett. Men så kommer Satan beina under blant skittet på i. Det her man skal halda lærerne røyna. Halda lærerne røyna. Guds lærerne. Det må man. Særlig at har som strevast i Guds åre og Guds lære. Tar skal halda særlig en høyre that labor in the word and in doctrine. Til strev, til at varvåda lærerne røyna. Læreren hever ekstremt nekva sida. Hun raure. Hun raure hver du først. Det ikke bare, det er godt å være flest, det er døylig. Døylig. Det er døylig. Virkelig døylig. Og det skal man halda vi. Det skal man, det var samfunnet vi hele andan. Løyvi og gode. Ikke bare vitanen om god kommer kraft. Men henne skal vi løsning heva. Men ikke bare. Det problemet er at man bare hever anna. Så blir det anna først. Tungt og for deitas litt. Bara kunnløgje. Kunnløgje blæser opp. Kærløgje bytter opp. Men er det bare kærløgje og yes, elsker det, det er vært her veldt. Så får det bare omkring vi. Det er dår som regel. Det må styrast. Man må hava skil vi. Man må hava skil. Og lese den på Bibelen. Minst 27 dagen. Ja. Jeg kan teori fyrre kvalitet, så sa jeg en mann lengt vekk. Jeg skulle hinne ved, men Heilig Anden sier, fær og hold seg på denne mannen her, og fortell honom, Jesus er deg for han, Jesus elsker han. Fortell han der, det forstiller der med fær evig til et menneske som ikke vet hvor han kommer her, piprande og sier, Jesus elsker det. Ha? Til halda meg være rævelig han. Jeg kom her, Jesus elsker det. Gjør det, jeg tenker så lykke atle gjør det. Jeg venter kaos, før jeg til mannen. Han druttet litt synter. Han var ikke fotler. Unge med over. Og følt, Jesus elsker det. Jesus deg for det. Og han stendte vi opp noen favne på hjertet der. Jeg var ikke bryr. Ytler på en av en. Ytler, rævlig ytler. Men så ble vi. Jeg sier det bare atter. Og atter og
og ditt og datte. Vi tåsa og vi tror ikke at tøymar, for gikk og lenka en tur. Og hva skal han si? Fortell mor. Jeg ble bare vi, ikke stekka. Han ville høre det. Jeg gav henne bare alt som vi hei, inntil ikke orska i mor. Og så sier han, du giver henne bøybel ut, ja, hun kan finne ikke, kan ikke få henne? Jeg kom. Hæ? Harjarstaver? Hva skal han si? Alt sier at du er så svekker og du er slett ikke gale, sier han, så klemmer jeg meg. Ja, det var så hans mening. Du kan halte om hva du vil. Jeg var bare at jeg elsker folk nok til å si dem sannløkene. Selv en mann som jeg har hakst og viring for. Jeg vil angan mann og gjør i sannløkene. Det er ikke så løsende. Og du kan ikke være rettløy han. Han har vel signet til tjej og han en King James only. Han sier Jesus feiren, så lukka mykje. Hver han Det er som det at det stender God is no respecter of persons. Han virer ikke menneska så negv at han brøyter lukka som avgjerer. Det moderne bibler, bibelen er dallig viktig, det er god ikke mannamon. Det en tøytninger som lujtjist, men det som at det er at god ingen metare av personen. Alle personer lykka. I for kvarjon, i for sannløkene. I for rett og rengt, og i for høyla løyka, i for dvorst. Det vil si at jeg kunne ikke skal handla som god og hava Guds natur, så kan jeg ikke meta personer, dvorst, eller øttast personer, sette en person hagre enn en annan, så løsner at det egentlig i relasjon til det å være en hyklar. Til å brøyta rett og rengt i mån til hvor her. Det er det som det er. Jeg god og ikke meter en person. God ikke nekker hyklar. Det er egentlig det det er. Tøy kunne jeg ikke hoksa som sånn, jeg kan ikke forskrive til han er til og til. Så er det ikke alt som fyllt jo noen. Så er det ikke alt som lurt etter noen. Det lukker mye. Sannløgjen. Så jeg skriver hånden av vimersing, det falsklære. Det er heresy. Jesus ikke feiren. Feiren god, sonen god, halve anden god. Heser trutjer åkt, men tar ikke øyn og den samme personeren. Tar øyn god, tar god hver sin leie, samla der god, men tar trutjer etskilde personer, som hvergen en annar, tar hver sin personer. Ja. Hatt er grunnleggjant. Har du ikke hatt det på loss, så kan du glemme det. Men så må du bli vittløyd. Jeg vet ikke hva det bare til. Hva er det altså? Hva lust det etter? Hva er det lust etter? Hatt er oneness. Hatt er unitarianism. Hatt er det avnokta tro i øynene. Jeg sier Jesus feiren at avnokta tro i øynene. Hva er man så? Jeg vet ikke, man falsklærer i alle høren. Det utrolig til at du kan lust etter forskjellige, og det rett øyelig lengt, men knappt det kommer akkurat. Og hvor falsk det pjøy. Men det det ikke ødlund kanskje. Men det her man skal strevast, og være kritisk over seg selv, og rønsa, og luka, og rønsa, og luka. Og halte det rønt. Ja. Nei, men jeg lønges det etter øynene møyen i høyt. Jeg er ferdig ikke i kyrkjene. Jeg er ferdig ikke hjemme med sjønene.
Her som førska King James ikke velkommen. Og her som man vil blekkare ut for å se sannløygan. Og jeg fer ikke man til baptistene, berøa. Og ikke gjør det. Jeg kunne få man og larstor, fortalte om noe. Men jeg ser at planta meg her blod en av tøymon, aldrin, i min deia kropp. Om at lufsens år, aldrin, i min deia kropp. Jeg vet at jeg tryggva altså falslæren Jesus died spiritually, og Jesus loi i helvete, Satan punti Jesus i helvete. Jeg visste fylgja Heigen og Koblan, så tryggva det tog, og det tryggva prosperity, pengar, bring in the tithe, money, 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 money. At det kom dit skøyna det kom vi, eller ikke så tjata. Kjeldina, aldrin. Jeg vil hava, ja, mer långest etter en sunnare, rattare hus, man gjør. Og det skal være verande hus, man gjør. Vi skulle omgå det kjøpe en sel. Vi skulle slett ikke strempe etter å blå stør. Ta vi videre blir så stør og vi ikke passer gjennom stov, så skulle vi være tvei. Så får jeg tid her, ok, tid til fleste av tikkene herfra, og skal vi er to pastorer her. Det er ikke om å være større. Det er om å møtes av samfunnet. Styrke hver annen, be for hverandre, be sammen, og alt dette forskjellige. Husmann heter. Ikke til at det er synd, det er ikke så et hus, det er ikke det. Men det er ikke endamal, det er ikke endamal. Og andre mønnet er et hus. Baptista mønnet i havn er ikke Ebenezer. Men det er ikke et hus her nere. Nå er det falskjene. Hæsen. Om huset brente, og det er ikke annet bygd, og bare møttes du i tutsi heimehusen, så var det stadigvæk baptistene i havn. Det er mønnet. Som sagt, jeg vil aldri baptist. Jeg vil aldri heimamisjoner etter. Jeg vil omkant til en sånn nominal Pentecostal, aldri. Jeg vil ikke en klappar i kjeltene, det vil jeg ikke. Ikke lønn som det er økumenisk. Og bruk ikke først King James. Tiden til, altså du vet, vinner, ja, finanslig, hei, og alt det der, snakket, alt det, finanslig, ikke så vel, men altså, jeg har møtt, og jeg vet at jeg har det rette, og det har vi ønsomt et av i øren, altså. Det har vi ønsomt et av i øren, men det er en veldig, jeg vet ikke om jeg stått til det, jeg kunne møtt i øren, men det har vært, ikke vi en alexanderskar bibel, det er ikke bibelen til alt av Victor, even det er kropp. Det er ikke sånn at det bare er kunnløgje og ikke andans liv, even det er kropp. Det er ikke sånn at man får ut i falsklære og sier til at lærer og ikke sier, even det er kropp. Og det er ikke her som et konefolk stender og pratikar, og en konefolk er pastorer. Du kan halda munn, du kan alle ha klister for munnen. Det er tala omgantøy, det er lærer omgantøy, det kan ha vittnesbord, det kan undervisa bøtten, det kan ha vittnesbord. Men det er stand ikke vi røyre i Guds møgnøyt. Guds ord nok det, hvis du dår å lese. Det er det som vi skulle dår å lese og vite hva alt stender. Du hatt det her, vite alt. Og respektere det. Og omgang du møter manneår opp om Guds år, vi er ikke møtere av personen. Så vi tekler her. Det skal jeg ikke om. Det skal jeg ikke om. Altså, jeg fylger du ikke. Jeg vil ikke være det selv. Jeg tåler ikke meg selv. Jeg tåler ikke øren. Heilig anden er andre sannløykans. Her som går som møgnet er, her skal sannløyken råa. 100%. Og kærløyken. Jeg har ikke i husmøgnet er fløyre. Pins. Røyndirska er pins av husmøgnet. Humpok og bras. Humpok og bras. Kvart verdi en annan. Anke fantes ja. Anke fantes ja.
Ange lærer, altså. Man vet ikke hva læreren Man orsker ikke høyre da, man orsker ikke lære. Og det egentlig pinsehusmøgnene av seg, tror jeg 4 i fargen. Utan å nevne nekran. Det og bøgnløs avleggere ut fra de pinsamøgnene som i fargen. Og det rævlige. Altså læreren fullkomlig henne vekk. Det her, og jeg sier at pinsamøgnene må saltast. Ristast, saltast vi varpkvusl. Ta vi lyd etter, og fular etter. Når den sånne rette møgnøten til som vi sier, rette Bibelen, grundige rette lærer, og her som tar som lærer, tar som praktika, og årsensmenn, tar arbeid, tar streva i Guds åre og Guds lærer. Det stender ikke Timotheus, les det. Jeg vil ikke finne alt framfor det. Jeg vet det stender, du forstår ikke det stender, så alt må ut der. Men man skal ikke fære iver her som baptistene bare sitte her og spille fitter og ja. Og fyrir sånn her. Jeg synes ikke på det som hygg. Det kan ikke være som det jo. Ja, altså, jeg bør ikke si det. Jeg har nevnt misjonshusen og alt det, men inn i kyrkjen har sett meg, det forgettet altså. Jeg kunde færre i kyrkjen til overbrim, men jeg færre ikke inn i under prætikanene til meinar svarta lui. Som sagt, even min flensa kropp. Skulle heller da i tutjeferer. Og andans liv skal gjevast rum for. Og vet du, han kommer her som han velkommen. Han kommer her som han velkommen. Hvordan jeg kan hava livet sørste 6 år, 8 ganger nekstande, eller 6 år, tror jeg at jeg har i andans, jeg har samfunnet i andan. Det ber til. Det blir også til ønsmadler, trygt til øy. Hvis det ikke ber til ønsmadler, ja, så vet her hvis du blåst blekkere fangsel 20 år. Så er det ikke bort til, men det ber til. Hvor ångasten har gynnsi, men det vet jeg det jo. Jeg har trekt meg for å verja, det som jeg har finnst. Så jeg tar all oppe, så at han leip av. Det er kjøtt, vårt menneske vet at det gjør det der. Det er all oppe, alle dine. Altså, for å ha i samfunnet folk, så ble det bare, det kom bare roeløyde, og bare at det var, dette her ber jeg ikke om, dette vil de ikke. Jeg har den ikke bedre ønsmadler. Heldre enn hatta. Dette skal være skiløy. Og jeg vet hvor Bibelen den rette, og det er henne som jeg har. Det er henne som, annars har jeg ikke haft tøytene. Annars har jeg ikke haft brukt 8 år, 6 timer om dagen. Utan ekra ferie. Kjalt av jævlen og påskon, og i sommerferien, det var lukka som, nå må jeg halda fri fra, nå kjalt av sonen verer. Jeg kunne ikke, måtte sette meg, lukka en tøyma, sette vi igjen, bare sette seg lukka. Då är det var anker ting och så hur ser detta och hade ord här du. Arbetar vi alla dina. Extremur, ja? Hej det bara vita. Självande. Man är ankant i för extremer som tryckvante.
Og så tar man en ekstrem og tryggvante, man blir ikke farlig. Så man brukar ikke annet i munnen. Og pennen. Det det som Luther brukte. Var han ekstremur, det kan du lykka trygg. Var Paulus ekstremur, det kan du lykka trygg. Var Jesus ekstremur, det kan du lykka trygg. Kan du lykka trygg. For det kallar svetjer, atler. Så här när som jag vet när vi snackar vi två till så att höj jet. Jag vet inte. Allt kvalt bara. Det han säger det. Allt ser du svackor. Jag vet. Det ser så jävligt tänk om det. Vad ska du? Ja, jag vet. Det tar ju människor av. Jag är ju på Facebook. Jag vet. Det tror jag säger det bara jag nackar mer. Det tror jag att detta samhället är fullständigt korrupt og blev kavhøy egentlig. Det brøyter ikke med. Jeg reiste ikke. Og to, han sier seg for ateist. Og så snakker vi, og så sier han onker ting. Og så hører jeg han sier onker ting som jeg vet, jeg har sagt. Han sier, du sier øynene for, og jeg sier, ja, en innslag i 2011-tal. Jeg sier, har du hørt, har du lyst til meg? Ja. Og så var jeg inne i A-handelen og Gjørskvalde, kjøpte her. Så sier jeg sånne mævren som arbeider inne her, han sier hei. Jeg sier, hva snakket vi? Sier det hei, vent han her? Nei, hei, han sier hei med meg. Kvoi? Jeg ble ikke etter. Ja, hikket det mer? Ja, jeg sier, er det tryggvande? Jo, jeg finner ikke på Bibelen fra der. Og alt det der. Unge fyrer. Ja. Ja. Nå, tar jeg snakker vi omkring russere som sier seg være ortodoxan, så spyr han hva er det du? Hva sier jeg så? Jeg sier grunnleggende lutheranere. Jeg kan godt kalle dem lutheranere, men jeg sier, bare en kristen, men han er du katolikk? Så sier jeg, når jeg protestanter, du kan si lutheranere. Det er jeg herfra, men så, du vet, Luther skal lære til innanför heimamisjonen, du vet. Så at folk blev vi her innkjett til min morgen. Her blev avslitt i kveldet. Husmannjøt, ja. Husmannjøt. Først skal King James, kommer ikke an på hotell. Rætta lærer. Læreren skal være rødt. Du skal vite at Jesus er god, at han ikke er skaptur. Sier du at Jesus skaptur, så er du en fast lærer du skal halda munn. Sier du at Jesus er ferdig, så er du en fast lærer du skal halda munn. Det som Bibelen sier, du vet, at jeg gjør ikke kvinner lov å lære, og det skal halda fri i kyrkjen, kyrkjen, når Bibelen sier det her, og tar en tos om lærerne, så er det menn, tar en tos om pastoren, og tar eldst, så er det menn, og koner tar det skulle være så og så. Så det skal være rett etter Guds åre, men det skal ikke være gjeldt. Det skal ikke bare være rett for å være rett. Hikk, vi tar alt rett. Men det skal også være andans liv. Det kjenner jeg til. Trygg for du til øy. Jeg øyer det. Stått litt. Ekstremer som var ikke klart. Det er rett å være det. Det er rett å være det. Folk sier ekstremer, men egentlig er det vannlater. Ahover, brennande i andan. Det er det som Heimen kallar for å være ekstremer. Halleluja. Jack i restauranten, når jeg sørste leier det, i restauranten.
Så lurte jeg etter en kristligere utvarpsras i Amerika, av neten. Og jeg har vi alltid haft sørste tjej årene akkurat helt særligt i fri hasangen. Sutje kærløgene mellom Jesus og kyrkjene. Så gengje jeg her, og så sier Halle Ande vi med tverrfyrer. Kan du mossa det? Kan du mossa det? Og så genga 30 minutter, og så kommer en annan talare til flere talare, så kommer en annan talare, og derfor er jeg tås om hasangen. Og så hever han en lenge tale om hasangen, og alt, kyrkjan, tan elskar jeg, og tan hot elskar jeg, og tan hot elskar jeg, og tar det ostarsamband. Til Kristus og kyrkjan kan jeg holsa Jekvan, Zakariasen, at det ikke råtest. Det er ikke møyningen, vet du. Ikke utan du har vært en pornogruser. Ja. Og så hendte jeg også til at mener Jack her, jeg omgang du blive til. Når folk stegger i meg, biler stegger, og kan jeg få bøyp, kan jeg få fløyre? Hvordan er det var? 5? Og en annen røsne, øyne. Og en med stegger i meg, han vil bare være signet, men jeg skal være signet det. I tusen du gjerst. Er du tryggvandig? Ja. Er dekkene i kyrkjene? Hva sier jeg da? Ja, her har jeg den gauan prest. Søymen person. Og en gods prester. Så god valgsikten til i kyrkjene. Jeg er ikke møte under folkekyrkjene som er en frelstan prest som bor evangelierett. Det kan ikke være møte. Voi mer hvis vi er til. Jeg var sikkert en gaua baptistmønjøt som her, jeg vet hvordan vannlåt det er. Og prætika negrat. Men jeg tåler ikke at falslærerne til at det kun. Åsas. At det er en falslærer. En falslærer. Jeg er grundig å prekva det. Og jeg innslår en IFAF 8-4. Lurt det tog. IFAF, I-E-I-F-A-F. Nå som man teker det beste ur baptistene og det beste fra pinsene. Og så stendte man her midt i midtelen. Skil i høttene og et livende hjerte. Man er følsom for høylig andan. Så han sier også, så sier man, ja, jeg skal fære. Og falskt lærer du heter man. Og her vil man unga person mer enn høylig andan. Man vil høylig andan, han er sannløkans ante. Man avtaler, man bøyder høyt av øyne for en falskt lærer, oansett hvor han er. Man er ryker, eller fatak, eller fittur, eller flottur, eller penur, eller til lukka fort. Ronskjæsene gjør det. 100 bensin aftur. Skal være rett. Det skal være rett. Sørst du, anker det er det pjur på oss plass å være bøgnherrer. Bytte høyt jeg fastlærer og sette det på plass. Det er ikke hætter, det er kærløyge. Men tar man jo gjørst her, leser du, hikker du på Jesus, Paulus, Petur, så var det grøvtærer og bleider som vatten. Og i øynene kom positum. Studerer du Luther, så var han grøvtærer og bleider som vatten. Og i øynene kom positum. Helt du til at det sint av ytler om falsklære og øratvis og hos månøyd, så er du skræpa. Du kan vende om til en kladde du erst.
Det er ikke synd. Det er ikke synd at nevne en fastlærere, fire en fastlærere, og en ta nevne vi navnet, det er ikke synd. Det er kærløyge. Det er kærløyge. Remaste kærløyge. Og han som ikke skiller det, han vil løyte forstand. Og han som vil avtale en annan bror for å gjøre det. Jeg vet ikke hva jeg skal si om å slukke han. Alltså man avtalar inte för man kan säga vad ska du för längt du säger också som jag säger och du brukar några ord som du inte borde ha brukt. Ja. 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 Men til tjondes høyst, tar jeg alltid via og alltid kjørt opp, så det nekv bedre å sige det som sies må, Sjalt om du kjør fullkommen, altså. Og da Jesus rodda i tempelet, da var han ikke holdt henne. Han var i andan og i øyene, hoksa der til. Gjør det så han køyrer og puskar der her, og koppa i båren, og rektar ut. Vi er en puske. Og enastan, han var skulle en grå, og tar skriftlærde seg ut her, han hukte på at tar vi vrøye stender. Vi vrøye. Han ytler vi tar. Det er ikke sint av ytler. Det er bare sint av ytler hvis du sintar. Hvis du sintar ut, hvis du vrøye fører det til å sinta, til at ja, men så gjør det opp. Ja. Halleluja. Takk og lov. Ja. Meg fra Larbus. Amen. Jeg glemte å si det bare på en fram. Hvor er det her pinsa husmøgnøtene er og fullkomlig lengt ut og ikke fant seg av. Hva det møgner vi? Ja, men det hadde atler til felags at man la i endeløse baner og rek ut ytler andar ur frelstund falskje. Rek ut. Rek ut som om det hadde ytler andar oiser. Hvis det her var det, så er det ikke frelst. Og jeg kunne leva vi at man sier til alle åpen, og vi skulle be for det, vi skulle be om verje for det, og vi skulle skipus andan kommanderon av vujja fra der Jesus standun med Jesu navnet og at man sier at en person var allupen til triktur anfektavur og at han et eller annet ja, men det var ikke det hentur det kan hente ikke under kvarjon men besettur som man ikke frelster Heilig anden døyler ikke rom vi øynen et eller annet. Og i øynen menneske. Er han et eller annet i øynen menneske, så er det frafall. Så øy satan da. Og det her man ikke det var ikke. Og så det er ikke det man gjør det her ved kvart, men man gjør det kvart kvalt. I enda lesa baner. Og bier for i falsk. Og til at
at jeg ikke lærd, det er ikke lærd å genge, det er ikke stimbreie og lærd programmereie. Vi rettar lærer som bygger av Guds ord, ordentlig rett, det ber om hvordan det kunne være signa i, og be for der, jeg må trygg, og jotta det retta, og jotta, og jotta det positiva, så først det positiva. Ja, det er falsk lærer. Jeg tåler at det slett ikke. Det slett ikke av det. Lærer slett ikke det som Bibelen sier. Brukar bare, hoppa et vårt, brukar bare avvisvers. Men her er ikke et rett bibelst forståelse. Bibelst, altså, det er ikke et i alle Bibelen i nøyse. Det er ikke godt nok. Jeg er ikke her for å sette nyra til. Jeg sier, jo, jeg er til å kalla det hva det er, til totalt lorst, for ikke sagt av pennere. Men hva gjør man så? Ja, som jeg har sagt, det skal være en blandinger av du retta ur tvøymunleiren. Det her er ur tvøymun og i barmunleiren er ingredienser som mangler, og man finner tann ingredienser som mangler, han er i hinleiren. Ja, jeg hadde det i morgen arbeids. Det er et annet ting som heldur meg 100% fra Hegenianaren. Ikke indianaren, men Hegen-indianaren. Hegen-indianaren. Og Kenneth Copeland. Til det at han lærer til at vi frelst er godar. Lutler godar. Nei. Jeg vet at Jesus sier det her i Johannes, og til det godar, til hver år Guds kom. Men det skal skiljas rett. Det skal ikke skiljas som til at vi er godar. Så lærer man det samme som teg, hva sa det? Mormonerne. Tar seg at god, hver ene for et menneske, og så ble han en god, og så ble han, det er evolusjon oppetter, og så ble han til god. Og vi kunne bli til god. Det er det som det lærer. Da Jesus sier tider og godar, så mener han egentlig vi at skal det her sia, at han mener vi at ja, kvært? Ja, at vi er som det stender fløystein i Gamla testamentet, at det stender dømarar og folk vi av oss myndløyga, det kallar det godar. Og ja. Men det skal skiljast i en myndløying. Det skal skiljast rett hva det mener vi. Det er ikke det vi er godar. Godar, hikkast godaner her. Nei. Det lærer Bibelen ikke konsekvent. Men det lærer det høyr. Og det er rett ikke. Det er rett ikke som en hervelja falsklærer, som honker sammen ved nekven øren. JDS, Jesus died spiritually. Det er rett ikke blenkt. Vil ikke høre et år om det. Det er det.